Jeg vet et land langt fra jordens storm og lyd, med en herlig strand strålende i strål og lys. Og jeg lengter dit i Guds stad Jerusalem, til mitt eget trygge hjem. Underbare land, og jeg lengter hjem til deg. Og en lille strand, kjære venner, venter meg. Og i ånden her kan jeg høre mang en gang deres glade velkomstsang. Nu i tiden ser dette underfulle land, alt fullkomment er på den solbelyste strand. Ofte tanken flyr bort fra jordens sorg og lys, hjem til himmelens skjønne skyld. Underbare land, og jeg lengter hjem til deg. På den gylne strand, kjære venner, venter meg. Og i ånden her kan jeg høre mange gang deres glade velkomstsang. Jeg en fremmed er her i sorgens søkedal, og mitt hjem er der i Guds rike frydesal. Blott en liten tid her i mørke kamp og strid, gi den fred til evig tid. Amen. Underbare land, og jeg lengter hjem til deg. På den lille strand, kjære venner, venter meg. Og i ånden her kan jeg høre mang en gang deres glade velkomstsang. Havets ville mus, da skal byen minne blå. I min faders hus også jeg min del har fått. Ja, jeg skynder frem gjennom sorger og besvær. Prise Gud, snart er jeg der. Amen. Underbare land, og jeg venter hjem til deg. På den lille strand, kjære venner, venter meg. Og i ånden her kan jeg høre mang en gang deres glade velkomstsang. Ja, underbare land, og jeg lengter hjem til deg. På den lille strand, kjære venner, venter meg. Og i ånden her kan jeg høre mang en gang deres glade velkomstsang. Amen. Vi fortsetter med sangen på 177. Jeg vet et land, et skjønt og herlig land. Etterpå så får vi en innledning av John. Jeg vet et land, et skjønt og herlig land, som ligger over ved den andre strand. Jeg lengter dit, der er mitt rette hjem. Det er Guds stad, den nye Jerusalem. I himmelens land skal ingen gråte mer. Det finnes ei sorg, ei sykdom der jeg ser. Se alt det gamle jo forganget er, og alt er nytt, for Jesus selv er der. Den nye stad
skjønne seg og himmelsk harmoni. Vi priser Gud til dansens melodi, og lovsangstoner stiger høyt mot sky. Av frelste skaren som født på ny. Synger det siste verset en gang sin. Med skjønne seg og himmelsk harmoni. Vi priser Gud til frelsens melodi, og lovsangstoner stiger høyt mot sky. Av frelste skaren som født på ny. Amen. Vær så god, Jon. Ja, takk og lov. Det godt å være født på ny til et levende håp. Det det største et menneske kan oppleve. Det å bli født på ny og få vissheten i sitt hjerte om at alle mine synder tilgitt, og Herren har tatt dem og samlet dem og kastet dem i glemselens veldige hav, og han kommer dem aldri mer i hu. Så det noe å fryde oss over. Takk og lov. Det et ord som har stått for meg en tid. Og det ordspråket 8. I det første verset der står det slik: Visdommen roper, forstanden lar sin røst høre. Og dette har jeg tenkt på. Visdommen her, det Jesus, det Herren. Og forstanden, da sier ordspråket: sett din lit til Herren av hele ditt hjerte, og stol ikke på din forstand. Så det jo klart at visdommen her snakker vi om Guds visdom. Og den så mye høyere og så mye mektigere enn menneskets visdom. Det som dårskap, det i Herrens øyne. Så menneskelig visdom, det mye å være glad for det. Det ikke det. Og forstanden skal vi også takke Gud for. Den skal vi bruke der den skal brukes. Men når Herren taler til oss, så må vi koble vekk det som over snippen. Det helt klart, for at når Gud har talt, så blir det sånn, uansett om alle odds imot. For eksempel, jeg tenker på når disiplene var ute på sjøen, og det blåste opp til et forrykende vær. Og så trodde de jo først at det var et spøkelse som kom vandrende bortover på vannet. Og de ble jo redde, vet du. Og så sier Herren ifra havet, fra sjøen: det meg, frykt ikke. Det meg, frykt ikke. Og så sier da Peter: ja, det deg, Herre, så byd meg å komme ut til deg. Og så sier Herren: kom. Da ropte visdommen. Da ropte han: kom. Og Peter, han samrådde seg ikke med de andre, men han satte beina over ribba og begynte å gå. Men hva ville forstanden vår si i et sånt tilfelle? Jeg tror at den kom med noe innlegg. Men du må ikke finne på det. Du skjønner at det går ikke an å gå på vannet. Det jo bare Herren og Gud, den allmektige, som kan det. Så dette her kommer til å gå til bunns. Og sånn det, kunne jeg sette det over i mange, mange tilfeller når Gud har talt. For eksempel når de sto overfor Jerikos murer,
så taler visdommen, da taler Guds visdom. Og den kan virke, for å si det enkelt, litt dum mange ganger. At de skulle gå rundt muren i 7 dager, og så skulle de bare blåse i larvasuner og ikke gjøre noe, og vandre rundt og rundt muren. Og den 7. dagen så skulle de gå 7 ganger. Det var oppskriften på hvordan de skulle innta Jericho. Men går det an da, å innta en by, sier forstanden. Det er jo ikke noe mening i det. Men Josva, han valgte å høre på visdommen. Han valgte å høre på Guds røst når Herren hadde talt. For Herren sa, se, jeg har gitt kongen og alt i dine hender. Dere skal innta byen. Og så får han oppskriften om hvordan han skal gjøre det. Ikke sant? Og det synes jeg er et sånt, hva skal jeg si, fantastisk bilde på at ingenting er umulig for Gud. Har Gud sagt noe, så blir det sånn. Og derfor så gjelder det å ha tro til Gud og tillit til Gud. Og ikke begynne å miste motet. For etter 4-5 runder så vil vi kanskje begynne å klage og syte og spørre naboen. Og en ting til. De fikk ikke lov å snakke med hverandre. Ikke sant? Så det er veldig viktig det også bare å lytte til Herren. Så der gikk en hel flokk rundt Jerikos murer, og ingen pratet med hverandre. Og det var godt, takk og lov. For det har blitt mye rart prat, altså. Ja, ser du noen sprekk i muren her igjen? Nei, han så ingenting. Ikke jeg heller. Og så videre, og så videre. Og så hadde det spredt seg over hele flokken. Ja. Men sånn, når Herren taler, så blir det sånn. Legg deg det på hjertet. Jeg har opplevd dette selv. Å gå ut på Guds løfter på den måten. Selv om oddsen var imot meg, og så har det blitt sånn. For du skjønner, Guds visdom, den er veldig fin og enkel mange ganger. Det er ikke så komplisert. Jeg har lest en bok en gang om Abraham Lincoln. Det er valgkamp der borte, så var det om å gjøre å rakke hverandre ned og svarte hverandre. Det var sånn på den tiden også. Og Abraham Lincoln, han ble veldig kritisert av andre partier. Men det var en gudfryktig mann, han Lincoln, han var det. Og så ble han kritisert for at han tok så godt vare på fienden og stelte med dem som mennesker. Og så ble det kritikk for det, vet du. Du skulle tilintetgjøre dine fiender, Abraham. Du steller alt for godt med dem. Disse her søringene. Så sier Lincoln, tilintetgjør ikke jeg mine fiender sånn, når jeg gjør dem til mine venner sånn. Jeg synes det var sånn, det må være visdom for da taler det. Amen. Det er bare Gud som kan gjøre sånt. Og som i din situasjon så kan du legge det frem for Gud, og så kan du få et svar fra Herren. Og så handler du på det. Mora mi, hun var opplært og vokste opp, og hun ble enke i 46. Og når hun fortalte om alle de under og mirakler som Gud gjorde i hennes liv, ja, da ble jeg stum, altså. Hun var enke i 46 med 4 barn, mindreårige barn. Og når hun fortalte hva Herren gjorde, og hun gikk ut på Guds løfter mange ganger, når hun som enke. Jeg skal ta et tilfelle. Det var, hun hadde ikke mer brød igjen, ikke hadde mel. Og det var merker på den tiden, dere som er på året husker det var brødmerker og sukkermerker og så videre. Merker på alt mulig. Så hun hadde jo ikke merker, men penger hadde hun.
Og så ba til Gud, og så taler visdommen. Ropte visdommen til henne. Marie, gå ned i butikken. Ja, men forstanden ville jo si, du har jo ikke noe der å gjøre. For du har ikke merker. Men Herren sa igjen, bare gå. Og så gikk han. Og så kom han ned i butikken. Og så var det like før hun skulle bli ekspedert, så var det en frue ved siden som sier, «Å, fru Miland har sikkert lite brødmerkelse. Men vi har så mange, sa jeg, har alt for mye. Det er bare mannen min og meg. Så her skal du få brødmerkelse.» Så fikk jeg en god del med brødmerker, så hun kunne kjøpe 5 svære brød. Så hun gikk hjemme. Lønner det seg å lyde Herren? Tenk om hun skulle lytte til den stemmen som sa, Marie, du har ikke noe der å gjøre. Det er forstanden som sier det. Den menneskelige forstanden. Ja, det er jo riktig, når vi ikke har ikke i butikken å gjøre, når vi ikke har merke. Men du skjønner, når Gud har talt, så kan du gå i Jesu navn. Amen. Skal vi reise oss og be? Skal vi be for han som skal be? Jeg har fått inn en bønneseddel her. Be for et spesielt behov hos en bror. Takk. Ja, Gud vet hva det er. Jeg takker deg, Jesus, at vi kan få lov å legge dette fram for deg, Herre. Du vet dette spesielle behovet, Herre. Og nå ber vi, Herre, i fellesskap, i Jesu Kristi Nazarerens navn. Amen. Og så ber vi Gud for folk i Oslo, Herre. Vi ber Gud at du må frelse folk, Herre. Forløse og sette folk fri ifra synden og dens bånd, Herre. Takker deg, Jesus, at vi kan få lov å sette vår lit til deg og stole på deg, Herre. Og vi setter vår lit til deg, Herre, og stoler på deg av hele vår forstand, Herre. Og vi setter ikke vår lit til forstanden vår, Herre, men vi setter vår lit til deg, Herre. Herres herskarenes Gud, Herre. Du som har sagt at ingenting er umulig for deg. Vi takker deg i Jesu navn. Amen. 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 Takk, Jesus. Jeg kan aldri, aldri glemme da jeg fikk knebegg og ble kledd i høyeste som en Jesu Kristi brud. Da min sorte nakke i hans dyre bare blod, og han ga meg liv av liv i overflod. Jeg er herligløs og fri ifra lenke som er mann. Nåden sol for meg og brant, og jeg vet at det er sant. Vandrer jeg i tåredalen, gjør han den til kildevann. Sorgens tone bytter sånn til jubelsang. Jeg har valgt å følge Jesus på livets smale vei. Selv om trengsel møter meg, løftens hjerte skjorter jeg. Snart skal jeg få møte kongen og se ham som han er. Jeg skal ledes frem til ham i stukne klær. Jeg er herligløs og fri ifra lenke som er mann. Nåden sol for meg og brant, og jeg vet at det er sant. Vandrer jeg i tåredalen, gjør han den til kildevann. Sorgens tone bytter sånn til jubelsang. Veien går mot høye hinder, og
toner byttes om til jubelsang. Ja, og jeg herreløs og fri, ifra lenker som meg vant. Nådens sol for meg opprant, og jeg vet at det sant. Vandrer jeg tåredalen, gjør han dem til skyldevann. Sorgens toner byttes om til jubelsang. Amen. Jeg herreløst og fri, ifra lenker som bandt. Og det var godt, den dag vi fikk møte Jesus, og han løste våre lenker og bånd. Og det en bønn i våre møter også, at vi må sitte med åpne, mottagelige hjerter til det som Jesus ønsker å gjøre med våre liv. Vi fortsetter med sangen på 377. Min Jesus lever, derfor vil jeg leve. 377. Hvis det noen som har et vittnesbyrd etterpå, en eller to vittnesbyrd, så gir vi en liten anledning til det etterpå. Jesus. Gud gav sin sønn, hans navn Jesus, han kom til oss for å gi oss fred. Han gav sitt liv for å gi oss frelse. Hans nåde viser at han lever i dag. Ja, min Jesus lever, derfor vil jeg leve. Min Jesus lever, derfor jeg trygg. Jeg sitter trygg at han meg lever. Min liv verdt å leve, for han elsker meg. Og snart en dag, når jeg fremme, jeg skal få se min frelsers Herre. Tenk hvilken dag, og få han møte, og si at Jesus takk for alt du gjorde for meg. Og så synger vi. Min Jesus lever, derfor vil jeg leve. Min Jesus lever, derfor jeg trygg. Jeg sikker trygg at han meg leder. Min verden lever for han elsker meg. En gang til. Min Jesus lever, derfor vil jeg leve. Min Jesus lever, derfor jeg trygg. Jeg sikker trygg at han meg leder. Mitt liv verdt å leve for, han elsker meg. Amen. Takk og lov. Skal dere ha. Det godt å få lov til å dele ordet med hverandre. Godt å lytte til ordet, for det gir mening. Det med oss mennesker, vet du, i oss selv, så har vi lite å komme med. Men når vi kan få lov til å forkynne ord om Jesus, og evangeliet, så gjør det noe med oss her inne. Og det det som så vidunderlig godt. Og jeg så utrolig glad for at jeg frelst. Det så stort at jeg tror vi ikke forstår det. Men det så stort å få lov til å være frelst, og få lov til å være på vei til himmelen. En dag så kommer Jesus igjen, og da skal vi fare vekk
bort fra denne jord. Nå skal vi inn i herligheten sammen med Jesus. Og det så vidunderlig godt. Og så det så godt å trøste seg ved det. Det så mye negativt ute i denne verden. Jeg bare går hjem og setter på den kassa det. Så spyr ut. Sånn det med radio også. Men det så godt å få lov til å få hvile i ordet. Og få lov til å ta det til seg. Det en levende bok som full av Guds ord. Og det så vidunderlig godt. Og i denne anledning så har jeg lyst til å bare lese noen få vers som jeg stanset ved. Det står i Markus kapittel 4 og fra vers 26. Bare lese noen få vers der. Og han sa, med Guds rike det som når en mann kaster såkorn i jorden. Han sover og står opp, natt og dag, og kornet spirer og vokser seg høyt. Hvordan det går til, vet han ikke. Av seg selv bærer jorden grøde. Først strå, så aks, så fullmoden korn i akse. Men når grøden moden, sender han straks sigden ut, for høsten kommet. Han sa, hva skal vi ligne Guds rike med? Hva lignelse skal vi bruke om det? Det som sennepsfrø. Når det blir sådd i jorden, det mindre enn noe annet frø på jorden. Og når det sådd, vokser det opp og blir større enn alle hagevekster. Det skyter store greiner, slik at himmelens fugler kan bygge rede i skyggen av det. Og det ble liksom så levende for meg når jeg leste det ordet der sånn. Jeg sa jo det at jeg har vokst opp i et kristent hjem, og har alltid fått lov til å få det innsådd fra jeg var liten av. Og jeg tenkte på i den anledningen her, når jeg var liten gutt, husker jeg, og kanskje bønnesvaret, vil jeg kalle det, som jeg fikk som liten guttunge, som gjorde noe med meg. Og det husker jeg at vi hadde fått en katt. Jeg var ikke gamle gutten, jeg var kanskje 3-4 år. Og når vi fikk denne katten hjem, så husker jeg vi åpnet døra på bilen, og den katten, den hoppet jeg ut den, og forsvant av gårde. Ja, sa pappa, ser vi ikke noe mer til denne katten, sånn. Og det synes vi var så leit, og det her var jo tidlig på formiddagen, og jeg synes dette var veldig leit. Og når kvelden kom, og vi skulle legge oss, så gjorde vi som alltid. Vi knepte våre hender, og så skulle vi be. Da husker jeg pappa sa, da kan vi jo be for denne katten om at den må komme tilbake. Så sier jeg, ja, det vil vi gjøre. Og jeg husker vi ba forla våre små hender som små, og vi ba den enkle bønn til Jesus. Du ser denne katten, Jesus. Vi vil ha den så gjerne tilbake, vi så glad i den. Mer enn det gjorde vi ikke. Og når da pappa reiste seg opp og skulle gå ned, så hørte han noe som kloret på døra når han kom ned. Og der åpnet han døra, og der stod katten. Og den hoppet opp i fanget hans, og pappa husker han kom opp og viste den katten til oss. Men det jeg vil frem til, det gjorde så mye med meg som guttebarn. Fordi hele tiden så har det blitt sådd inn i meg. Ikke sant? Og det spirer og gror her inne. Og sånn det med Guds ord også. At vi som kristne kan få lov til å så ordet. Kanskje der og da så føles det kanskje så lite. Jeg tror bare vi som kristne bare et godt eksempel med vår måte å oppføre oss på, måten å være på, ikke sant? Og det så viktig i vår hverdag i dag, at vi tar avstand fra det denne verden har å by på, men at vi kan få lov til å peke på Jesus. Så skal ikke vi gjøre så mye mer. Det så mange som tror at det så mange ting vi skal gjøre og få til. Men du skjønner det helt dødfødt. Som mennesker kan vi ingenting gjøre. Men når vi får lov til å peke på Jesus, og får lov til å så et lite Guds ord, ja, så overlater vi resten til han. Det han som den som gjør noe i menneskers liv. Guds ord, det levende. Og det det som så viktig, at Guds ord må ta bolig iblant våre hjerter. Det så viktig i denne tiden vi lever i. Det så mange røster i verden. Det så mange som mener det ene og den andre. Men jeg har alltid lært meg til, jeg går til Guds ord, så legger jeg det på Jesus, så åpenbarer han det for meg, og da får jeg lov til å kjenne en himmelsk fred. Og det så vidunderlig godt. Det så mange lett å bli dratt i så mange retninger. Og det klart, det sånn det med livet. Men det så viktig at vi søker Jesus.
og søke hans ord, og at han tar bolig i våre hjerter, så skal han fylle oss, og han skal bruke oss. Takk og lov, og Gud hjelpe oss som menighet også, at vi står sammen som menighet, at vi oppbygger hverandre, står sammen i kjærlighet, ikke baksnakker hverandre, eller vil hverandre vondt, men at vi står sammen, så at menneskene der ute i verden får se at denne menigheten er noe spesielt med. Vi har noe som den der ute ikke har. Må Gud hjelpe oss som menighet, at vi ikke henger med huene, men at vi kan få lov til å se opp til Jesus og peke på han, og hva han har gjort i våre liv. Det er det denne verden trenger. Der ute er det tomhet, og mennesker er på leting, desperat leting, etter å få en fred her inne. Men takk og lov at Gud skal hjelpe oss, ung som gammel, at vi kan få lov til å spre det glade budskapet til denne verden. Så da blir liksom alle sånne problemer, de forsvinner liksom litt borte da, skjønner du. Men det er ikke lov til et problemfritt liv for det, men han har lov til å være med oss igjennom alle problemer. Og det er det som er så vidunderlig godt. Må Gud hjelpe oss alle sammen, så at vi søker han av hele vårt hjerte. Gud velsigne dere. Kjære Jesus, for ditt evige ord. Takk at du har åpnet en ny vei for oss, Herre, i evig fred med deg. Takk at du har reddet oss, Herre. Du kom med en løsning, Gud. Du sendte din egen sønn, som ga sitt eget blod på Golgata kors for oss. Takk at du har åpnet denne veien på et sånt underfullt vis. Over all visdom, over all forstand, så gir du oss, Herre, nåde og miskunnhet hver dag, og du fører oss på veien til himmelens land, Herre Jesus. Takk at du åpenbarer ditt ord i kveld, Herre. Takk at du taler til det enkelte hjerte, Herre. La det være du som taler, Herre, ikke jeg, men det er ditt ord som går ut og gjør en forandring i menneskehjertene. I Jesu Kristi navn. Amen. Takk og lov. Ja, man blir jo alltid litt nervøs når man skal stille seg fram med Guds ord. Men det er kanskje naturlig. Det er jo viktig det vi gjør. Altså av all mulig verdens bøker og all mulig kunnskap som man deler overalt, så har vi selve løsningen. Vi har det evige ord. Amen. Når Gud skapte denne verden, så var det han som talte ut og sa, det blir lys. Og så ble det lys. Han skrev ikke brev til noen, men han bare talte, og så skjedde det. Så skapte han jo alt fullkomment. Og i Edens hage, der var det fullkomment med Eva og Adam. Der hadde de det godt. Men det skulle altså ikke gå lang tid før en av dem lyttet til slangens ord. Har Gud virkelig sagt? Og da kom tvilen. Da kom denne menneskekunnskapen som slo igjennom, som gjorde at menneskene falt. Og man valgte da å føre hele verdens menneskehet til et fall som skulle få så store konsekvenser. Men til tross for det, så gjorde Gud altså noe vidunderlig i sin nåde og i sin kjærlighet til menneskene. Han sendte sin egen sønn. Han sendte ham som en løsepenge. Og jeg skal snakke om noe som jeg opplever Herren har lagt på mitt hjerte. Og det dreier seg om blodet, og det dreier seg om ordet. Dette er to kraftkilder som det er mektige krefter bak, som Gud selv har lagt til rette for oss, for at vi faktisk
skal ha et seirende liv, du og jeg, som kristne. Og det som kom til meg, det var det som jeg skal lese for dere nå. Og jeg kan fortelle at jeg visste ikke det selv faktisk, men jeg fikk dette ordet fra Herren, og så tenkte jeg, ja, sies det noe på internett omkring akkurat dette skriftstedet her, tenkte jeg. Og så får jeg da se på nettet at dette skriftstedet, det er det mest benyttede skriftstedet fra Bibelen i hele verden. Altså det er flest land, og det er flest mennesker, tungemål og folkeslag som bruker nettopp dette ordet mest. Det er jo litt interessant. For det står her i Efeserbrevet, i det 6. kapittelet og det 10. vers, så står det: For øvrig, bli sterke i Herren og i hans veldige kraft. Det var dette ordet som jeg fikk. Her står det jo da også mer om Guds fulle rustning og så videre, og stå djevelen imot. Men jeg skal ta en litt annen vinkling på dette. Vi vet jo at verden, etter dette syndefallet, så ligger verden i det onde. Når du hører predikanter som sier at ja, vi ønsker å frelse hele Norge, og vi ønsker å frelse hele verden, så er det ikke det som står i Guds ord. Merk deg det. Det som står i Guds ord er at hver den som tror på ham, og som tar imot ham i sitt hjerte, og bekjenner med sin munn at Jesus Kristus er hans Herre, han skal bli frelst. Det er så lett å snakke om disse tingene med store ord. Jeg kan høre både på TV-kanaler, og jeg kan lese i aviser hvor det brukes store ord omkring disse tingene her. Men for Gud så er han på et individuelt nivå med deg og meg. Det er ditt hjerte han vil ha. Det er deg han vil ha i bevegelse. Det er deg han vil ha til å tro. Og det er deg han vil løse ut. Men med blodet som rant på Golgata kors, så ble du frifunnet fra all den synden som hang ved deg. Alt det som bandt deg, og som dro deg ned, alt det som anklaget deg, alt det som baktalte deg, det ble vasket vekk da du vendte deg om og bekjente troen på Jesus Kristus som Guds sønn. Så sterkt er dette blodet. Så mektig er dette blodet og virksomt. Og jeg skal bare lese litt, for hva er det vi skal gjøre da? For å bli sterke i Herren. For du kan kanskje si til deg selv at nei, ja, jeg er svak. Jeg føler meg veldig svak. Og jeg står opp hver morgen og føler at det er ikke så mye jeg kan gjøre. Men Herren, han vil at du skal ha et seirende kristenliv. Han vil at du skal bli sterk i ditt hjerte. Amen. Men da må vi nærme oss Herren på den rette måten. Da må vi lytte til hans ord, og hva han selv sier. Hvis vi går til det gamle testamentet, så står det i 2. Mosebok: Herren skal stride for dere, og dere skal være stille, står det. I 2. Mosebok. Det er altså ikke vi som skal stride, men det er Herren som skal stride for deg og meg. Det går altså en foran oss, som strider for oss. Er ikke det herlig? Det skal du tenke på den dagen du møter en strid, en kamp. Jeg har liksom blitt gammel nok nå til at jeg stiller meg det spørsmålet hvis jeg møter på en kamp. Så tenker jeg,
Hvem skal jeg gå til? Jo, jeg løfter mine øyne opp til fjellene, og så ser jeg opp til Jesus Kristus. For det er han som skal hjelpe meg. Det er han som skal stride for meg. Det er ikke jeg som skal gå inn og kjempe med mennesker. Amen. Og det står også da i 5. Mosebok, så står det: hold derfor alle budene jeg gir deg i dag, slik at dere kan bli sterke. Har du lagt merke til det at i det gamle testamentet, om du tar historien om Samson eller andre, hvis de ikke lytter til Herren og holder hans bud, og gjør nøyaktig som han sier, så mister de kraften. Da taper de. Da får de nederlag. Da går de på grunna med båten sin. Hvorfor er dette da så nøye? Jo, fordi Gud er nøyaktig. Gud er veldig nøye med hvilket forløp jorden skal ha. Han vet akkurat hvor mange som skal legges til himmelens herskarer. Han vet akkurat her og nå om du går veien til målet med Jesus Kristus eller ikke. Det ser han allerede nå. Det visste han før du ble unnfanget i ditt mors liv. Så fullkommen er visdommen fra Gud. Det nytter ikke å lage et skjold utenfor seg selv, og så prøve å lage en historie som du på en måte skal presentere for andre mennesker. For du kan ikke lure Gud. Framfor Gud så er alt åpenbart og nakent. Alt er fullstendig åpent. Derfor så lønner det seg når man skal gå framfor Herren, og gå fram med et åpent og ærlig hjerte. Amen. Takk og lov. Det står også i 5. Mosebok: vær frimodig og sterk, for du skal føre folket inn i landet. Det sier Moses til Josva. Og derfor så er det ofte dette med frimodighet og det å være sterk, det er et spørsmål om å tro og ha lit og feste sin lit til Gud og stole på at Herren er med deg. Kan du tenke deg egentlig det i din hverdag når du går inn et sted og du møter kanskje en form for utfordring? Sier du da til deg selv: Herre, takk at jeg hører deg til. Takk at du er med meg her, Herre. Takk at du går foran meg. Takk at du løser denne saken for meg, Herre. Gjør du det? Viser du den tilliten til Herren? Det er dette som er å vandre med Herren, dere. Ja, jeg leser ikke noe særlig Guds ord, for jeg synes det blir tungt mange ganger. Ja, men hvordan kan ordet da bli levende i ditt hjerte hvis du ikke leser i Guds ord? Hvordan kan ånden gjøre ordet levende for deg hvis du ikke leser ordet? Kjære venn, det er virkemåter i forhold til Guds ord som vi må forholde oss til. Vi kan ikke bare gå ut og lage våre egne religioner. Vi må gjøre det som Herren har talt i sitt ord. Tro på meg, sier Herren. Stol på meg, sier Herren. Dere skal vandre i ferdiglagte gjerninger, sier Herren. Har vi ikke løftene? Har ikke Gud talt oss om dette? Vi kan lese i Guds ord mange steder. Ikke skal vi frykte, står det. 365 ganger i Bibelen.
Dette er for at du og jeg skal ha et festepunkt i livet. Og vi har 2 festepunkt i livet, kjære venner. Det ene er at vi har Guds ord, som skal veilede oss til hele sannheten. Og så har Gud selv sendt den hellige ånd, og den skal gi oss kraft og styrke. Den skal veilede oss, den skal trøste oss, den skal løfte oss opp når du og jeg trenger dette. Den går i forbønn for deg og meg. Halleluja. Derfor kan vi ha forbindelse med Herren. Det hender jeg treffer mennesker, jeg også, som ikke tror på Gud. Og så sier de, ja, men det er jo bare en bok som ble skrevet for 2000 år siden, liksom. Nei, det er ikke det. Det er Guds eget ord, som er innåndet av Herren selv. Gud har selv sørget for at dette ordet skulle leve helt til i dag. Helt til den siste dag. Det står til og med i Guds ord. Alt er tomhet, står det. Alt er tomhet. Det er bare en ting som skal stå fast, og det er Guds ord. Amen. Amen. Tenk hvilke løfter vi har. Tenk at vi har fått nettopp dette som en gave fra Gud. Tenker du på det når du i din hverdag enten går på jobben eller på skole eller på andre steder? Tenker du på da at du bærer selve sannheten i ditt indre? Mens du ser uvitenheten rundt deg på ulike steder, så sitter du med selveste svaret til menneskeheten. Tenker du på det? Hvor stort det er? Derfor så er den lille samtalen du har med en søster eller bror over en kopp kaffe, den er så viktig. For den kan gjøre den store forvandlingen i et menneskeliv. Hvis du tror at mennesker rundt deg ikke er så veldig interessert, så skal du vite det at Gud har nedlagt evigheten i menneskene. Amen. Derfor så er det en helt naturgitt, gudskapt lengsel hos mennesket til å søke inn til tryggheten i Herren. I bunn og grunn er det det. Amen. I Salme 27 så står det, vær frimodig og sterk, står det der også. Ja, sett ditt håp til Herren. Forkynn, for visdom gjør en mann sterkere enn 10 mektige menn. Den visdommen som Gud gir, det er den som er verdt noe. Det er den som teller. All denne knollen som folk driver og bruker til å tenke på så mye annet, det er fånyttes. Den har ikke noe evighetsverdi, kjære venner. Jeg ser noen som ganger debatter på TV, og man snakker om verdens eksistens, og hva som må gjøres for å redde verden, og det er masse ulike typer debatter. Men svaret dere, det er Guds ord. Svaret er å ta imot Jesus Kristus som deres frelser. Det er det som løfter menneskeheten ut av den misæren som hele jorden er blitt havnet i. Når Jesus ble ført ut i ørkenen for å bli fristet, så skal vi legge merke til at det Jesus brukte som våpen mot Satan, det var Skriften. Det var ordet. Han sa, så sier Herren, sa han. Det står skrevet, sa han. Han minnet djevelen om det som står i Guds ord. For nettopp disse ordene, det var det som var sannhet. Og sannheten binder djevelen og knuser ham. Så visste Jesus selv at
når han sto i den fristelsen og bestod prøven, så visste han også at når han da gikk på korset og ga sitt eget blod som løsepenge for deg og meg, da hadde han nettopp gjort disse to tingene som frigjorde nettopp dette, at vi kunne bli fri, vi kunne bli løst, vi kunne ta imot Jesus og få evig liv, og bli reddet ut av dette forfallet som verden går inn i. Amen. Må du si amen til det? Amen. Ja. Døperen Johannes, han sa da, når mennesker kom til ham, så sa han, jeg døper dere med vann. Men det kommer en som er sterkere enn meg, sa Johannes. Fordi at Jesus Kristus, det er han som er alfa og omega. Han er gitt han makt i himmel og på jord. Han er mesteren med stor M. Det er han som kan gjøre forskjell for deg og meg. Det er han som har fått all myndighet fra sin far. Og det er ved troen på ham, og ved å følge ham, Jesus Kristus, at du og jeg kan ta imot de gavene som Herren har forberedt for deg og meg. Han har sendt talsmannen Den Hellige Ånd, så vi skal bli opplyst og ha kunnskap om dybdene i Gud. Og du kan ikke ha kunnskap om dybdene i Gud uten å få det med hjelp av Den Hellige Ånd. Derfor så vil Herren at vi skal være fylt av ånden. Ikke fordi at vi skal gå rundt og tale i tunger, men fordi det er nettopp denne kraften som vi får fra Herren, den får vi ved at vi får Den Hellige Ånds gave. Dere skal få kraft i det Den Hellige Ånd kommer over dere, står det. Skal vi virke for Herren, dere, i den tiden vi lever i, som er en alvorlig tid, som er endetid. For snart skal vi rykkes i skyen. Herren kommer snart. Det er ikke lang tid igjen. Det kan komme, det kan skje når som helst. Det ble nevnt David Wilkerson her. Jeg var altså i menigheten til David Wilkerson i noen måneder. Jeg bodde i USA. Jeg var nede på Times Square Church på Manhattan i New York. Og dette her var jo på 90-tallet. Og den gangen så husker jeg det at David Wilkerson, han betonte veldig sterkt at Jesus kommer snart. Og det var på 90-tallet. Tilbake på 80-tallet så husker jeg at jeg var på veldig kraftig forkynner fra Sverige. Og jeg husker han sa, ja, vi kan kanskje tale om noen av vekker, eller noen av måneder. Så vil Herren komme og rykke opp sin brud, sa han. Når vi nærmet oss 2000-tallet, så var det sånn at jeg nesten lurte på om hvor lang tid kommer vi til å leve inn i år 2000, tenkte jeg. Det er forventningen vi har til ham som har frelst oss. Den brudgommen som kommer for å hente deg og meg, som skal rykke oss opp i skyen. Og den kraften som vi blir rykket opp ved, den er ikke kraft som du og jeg har laget selv. Amen. Den kraften kommer ifra Herren Jesus Kristus. Han former deg og meg med tanke på nettopp dette. Det hender at jeg snakker med folk på jobben og i andre sammenhenger, så skal de diskutere kristendom. Men jeg blir jo litt sånn filosofisk veldig fort. Og så spør jeg dem, hva er det vi egentlig sitter og snakker om her? Er det liksom for å lage paradis på jord, eller hva er det dere er ute etter? Jeg er klar over det at hvis du blir frelst, så er du ikke lenger noen verdensborger, du er en himmelborger.
Du bare er en pilgrim på gjennomreise. Du skal dra videre til et mye bedre sted, som Herren skal berede for oss. Det er viktig at vi ser disse store sannhetene. At vi er klar over at Gud har gjort dette her så ferdig for oss, som han overhodet kan. Du og jeg kan ikke legge til noen ting. Jeg får si som Åge Samuelsen sa, du og jeg, vi er null og niks i fattigkommisjonen. Det høres litt tøft ut, men det er jo sånt da. Men skal vi ha med Herren å gjøre, så må vi ta med oss det som er hele Guds råd til frelse. Da må vi ta med oss blodet. For kun ved blodet, kun ved det offeret som Jesus ga på Golgata, kan du bli utfridd fra synd. Det blodet kan du rope på når du er i nød. Vil du bli frelst ut av en vanskelig situasjon, rop på blodet. Jeg har også opplevd det at hvis jeg skal få noe fra Herren, så må jeg snakke med Herren ut fra hans eget ord. Derfor må jeg si til Herren, Herre, du har sagt i ditt ord at ved dine sår skal jeg få legedom. Fra Isaias 53. Altså jeg minner Herren på ordet. Når jeg selv har vært syk, jeg har gått rundt i stua, og folk har sikkert syntes jeg har vært en ordentlig tulling, men det spiller ingen rolle. Da har jeg tatt fram ord etter ord, og sier jeg som Herre, du er legenes lege. Du er Herrenes Herre. Du tar deg av dette problemet her, Herre. Nå skal jeg slutte å se på problemet, Jesus, og så vil jeg feste blikket på deg, som Guds opphavsmann og fullender. Det står jo i hans eget ord at hans øye farer over den ganske jord, for nekter å støtte dem hvis hjertet er helt med ham. Så hvis ditt hjerte er helt med ham, ja, da er det jo håp. Da er det håp for både deg og meg. Amen. Egentlig så er dette evangeliet så enkelt. Men du verden så vanskelig det er å gripe det. Og hvor vanskelig vi gjør det. Men det er noe så enkelt som at du i en stille stund setter deg ned, og så sier du, Herre Jesus, løs meg og sett meg fri. Kom inn i mitt hjerte, Jesus. Gjør en forvandling for meg, Herre. Vet du det, at Jesus, han elsker å gjøre vel? Og det gjør han den dag i dag. I det nye testamentet så kan vi lese om alle de undre som Jesus gjorde. Han er den samme i dag. Jeg hadde det privilegiet i min ungdom å være med en kjent predikant i Norge. Å være med inn i sykerommet, der den elendige lå på sin seng. Og jeg så hvor enkelt han talte til den syke. Han kunne si til den syke, du behøver ikke si noe, for Herren kjenner deg. Men han vil høre at du sier til ham at du tror på ham. Han vil at du skal bekjenne med din munn at du vil høre ham til. Det var altså så enkelt, dere. Jeg må si mange ganger så har jeg tenkt at jeg kunne kjenne at Herrens ånd kom inn i rommet og gjorde en forandring for den som lå der.
Vi snakket ikke mye med den syke som gjorde at den syke begynte å gråte eller noe sånt. Men personen som lå der var moden når vi kom. Personen var allerede forberedt. Herren hadde allerede jobbet med den personens hjerte. Og da ble det bare den herlige forløsningen som vi fikk kjenne når vi var i rommet. Ingenting er så sterkt dere som Guds nærvær. Når Herren er til stede og virker midt iblant oss, ingenting er så sterkt som det. Jeg lengter tilbake også til sånne møter, hvor åndens samvelse og kraft er så sterk i møtene, at ånden tar over styringen i møtet, og gjør forvandling hos den enkelte person. Da bør vi ikke tenke på noen store predikanter, eller at det skal være noen store mennesker som skal stå der og breie seg på plattformen. Nei. Det er bare da å betjene det som Herren gjør. At Herren er i virksomhet. At han går rundt og gjør under. Det jeg på en måte håper å inspirere deg til, det er å bevege deg nærmere Jesus Kristus, slik at du kan bli sterkere i ditt trosliv. At du kan bli sterkere i Herren. Du skal ikke stå opp om morgenen og så unnskylde deg for at du lever. Si heller til Herren, Herre, her er jeg. Denne dagen her, den er din, Herre. Gjør noe nytt i dag gjennom meg, Herre. La meg få kjenne at du virker i mitt liv, Herre, at du kan bruke meg, lille meg, der hvor jeg er. For Gud ser ikke etter de store forsamlingene. Ja, vi kan lese om 3000 på pinsemessens dag og sånne ting, men det er ikke der du ser at Bibelen gjennomsyres. Bibelen gjennomsyres av de små hendelsene. Se på Emmaus-vandrerne. Det var ikke en stor forsamling som gikk rundt der. Se på Jesus når han møtte kvinnen ved brønnen. Det var ikke mye folk der. Og de skulle jo i teorien ikke engang snakke til hverandre. Men det var ingen hvem som helst som stod der. Det var Guds sønn. Det var han som kunne bringe denne kvinnen det levende vann. Det var han som stod der. Må vi få hjelp av Herren til at vi oppdager disse sannhetene og kan vandre nettopp i dette at Herren gjør forvandling i ditt og mitt liv til frelse for andre mennesker, så vi kan være til hjelp der hvor vi er. Tror du at Herren vil bruke deg? Amen. Tror du på det? Det vil han. Syns du det er for mange ting du føler at du ikke er fornøyd med? Ikke la deg lure av djevelen. Han vil sørge for at du går rundt og tenker at du aldri blir god nok. Han vil gå rundt og spre løgn. Han vil komme til deg på det svakeste punktet. Han vet akkurat hvordan han skal ta deg. Og han vil si til deg, ja, det er jo ikke så farlig da. Du skader jo ikke noen andre da ved det du gjør, så det kan ikke være så farlig. Sånn snakker djevelen. Legg det på Herren. La Herren ta seg av det. Be djevelen vike fra deg. Og møt ham med ditt ord. Referer fra Guds eget ord. Så kan du si som Jesus sa til djevelen. Det står skrevet, kan du si. Så går du ham midt imot. Bli fylt av dette ordet. For når du, slik som det var med meg, når jeg ble åndsdøpt, så ble dette ordet så levende at du vil ikke tro det. Det forandret alt. Da ble dette en skattkiste
som jeg ikke ville være foruten. Da kan jeg akkurat noen ganger legge meg i senga, så kan jeg begynne å bla, og så tenker jeg, ja, Herre, hva er det du vil vise meg i kveld? Det er fantastisk, dere. Vi blir jo angrepet hver dag, uten at vi nesten merker det. Så kommer ondskapens ånde her på ulike vis. Pirker borti deg. Han vil ha deg vekk ifra det som innebærer at du setter fokus på Jesus Kristus i ditt liv. Det vil alltid være en slik kamp. Den kampen vinner du ved å velge Jesus Kristus. Sett ham først. Jeg kan love deg at hvis du begynner med det, å sette ham først, så skal du se at det skjer forandringer i ditt eget liv. Tro mine ord når jeg sier dette. Det er det største bedraget som mennesker opplever. Det er at vi dras inn i hverdagen hver dag. Og så glemmer vi nesten det vi hørte på møtet. Og så dras vi inn i denne her hverdagstromlen som djevelen gjerne bringer oss inn i. Da sitter man og ser på TV i stedet for å lese i Guds ord. Jeg sier ikke at det nødvendigvis er noe galt i TV-en, men jeg sier at djevelen, han vil ha deg vekk ifra det som kan sette Jesus først. Men det er nettopp det å sette Jesus først som skaper forvandling i våre liv. Det er nettopp den forvandlingen som vi trenger. For også når Gud skal gjøre noe nytt igjennom oss, for vekkelsen, den begynner med Herrens hus. Den begynner med deg og meg. Så må vi trenge inn på Herren i bønn og påkallelse. Og så må vi prise ham og takke ham. Og gi ham den plassen i vårt hjerte som Herren selv vil ha. Han vil at du og jeg skal være hans eiendom. Han deler ikke ære med noen. All ære og pris skal Jesus Kristus ha. Han som frelste deg og meg. Han som har åpnet en vei for deg og meg til evigheten, til himmelen. Vi takker deg, Herre. Vi priser deg, Jesus, at du er en så mektig og stor frelser. At du har gitt all makt i himmel og jord. Vi takker deg, Herre, at du hører våre bønner, Herre. For vi er samlet mer enn to, Herre. Og vi ber til deg, Herre, at du skal virke i den enkelte. Forvandle den enkelte, Herre. Og gjøre underbare ting, Herre, i den enkeltes liv. Vi takker deg for dette, Herre. Og så priser vi deg, Herre, at du er mektig til å bevare oss, mektig til å lede oss, og mektig til å løse oss fra alle farer, Herre, som vi måtte møte på. I Jesu Kristi navn. Amen. Halleluja. Takk, Jesus. Amen. Ja. Takk og lov. Amen. Jesus. Takk skal du ha, Terje. Det var godt å lytte til hva Jesus har lagt på ditt hjerte. Nå må vi ta vare på det i våre hjerter, venner, og grunne på det. Som han var inne på, når hverdagen kommer i morgen, vet du, så er det så lett for at da glir det liksom litt unna igjen. Det er viktig å sette av tid til han, og djevelen han sniker seg stadig på for å få en bit av oss. Men må vi være trofast imot han og ta til oss av denne boka. Vi skal synge sangen på 65. Hvis du er her i kveld som har noe på hjertet som tynger deg, eller om det er sykdom, eller om det er andre ting, så kan du komme fram i Jesu navn. Han vet om alle ting. Han er den samme i dag som han var i Forbrums tid.
Han her I kveld, midt iblant oss. Han kan gjøre store tegn og under. Det opp til oss og våre hjerter. Hvor nære kan vi komme Jesus? Jeg for min del, jeg føler at jeg får liksom aldri nok av ham. Jeg vil ha mer av deg, Jesus. At vi har et tørstende hjerte etter mer av ham. Så synger vi denne sangen, og så kommer du fram I Jesu navn. Og etterpå så det åpen kafé der ute, så det velkommen ut der. Da synger vi denne sangen. Takk, så den se. I den sene middagstid kjemper bruden troen si. Dag for dag hjertet venter frelseren. Mens hun våker og hun ber imot himmelen hun ser. Han har sagt at han vil komme snart igjen. Så blir de lovsang ut, Jesu Kristi brud. Maranatha, Herren kommer meget snart. Stå beredt I hvite klær, la din lampe brenne her. Maranatha, se din brud, om du her. Han som blokker og bedrar, ingen plass hos bruden har. Hun fylt av lengsel hjem til himmelen. Tidens tegn med bruden klar, Jesus kommer meget snart. Hvilken dag det blir om møtet du kommer. Ja, så blir til lovsang ut, Jesu Kristi brud. Maranatha, Herren kommer meget snart. Så beredt I hvite klær, la din lampe brenne her. Maranatha, se din brud, at du nær. Brudens klokke ringer skal, bruden hjem til himmelens sal. Hun skal løftes bort fra jordens sorg og ved. Da troens kamp forbi, hun evig frelst og fri. Maranatha, snart vil dette under skje. Så blir til lovsang ut, Jesu Kristi brud. Maranatha, Herren kommer meget snart. Så beredt I hvite klær, la din lampe brenne her. Maranatha, se din brud, om du her. Andre vers igjen til. Han som blokker og bedrar, ingen plass hos bruden har. Hun fylt av lengsel hjem til himmelen. Tidens tegn med bruden klar, Jesus kommer meget snart. Hvilken dag det blir om møtet du kommer. Så blir de lovsang ut, Jesu Kristi brud. Maranatha, Herren kommer meget snart. Så beredt I hvite klær, la din lampe brenne her. Maranatha, se din brud, om du nær. Amen. Takk lov Jesus, halleluja. Takk deg Jesus for denne kveldstund vi hadde sammen her, Herre. Takk deg Jesus for at du har vært mektig blant oss, Jesus. Takk at vi kan få lov til å kjenne din nærhet, Herre. Takk deg Jesus for denne menigheten, Herre. Alle som I dette huset. Takk og lov Jesus at du ikke har glemt oss, Jesus. At du har etterlatt oss farløse. Men takk og lov at du med oss hver dag, Jesus. Takk deg Jesus for at du skal gi oss kraft og styrke, Herre, I hverdagen, Jesus, når tingen kommer, Herre. Takk at vi kan få lov til å komme til deg med alle tingen, Jesus. Og takk at du skal gi oss stor kraft og styrke, Herre. Gi oss mot,
Herre, og at vi kan få lov til å peke på deg, du som troens opphavsmann og fullender. Vi takker deg, Jesus, når vi går hvert til vårt. Du skal bevare hver enkelt sjel, Herre. Vær med dem du i Jesu navn. Vi takker og priser deg i Jesu navn. Amen. Halleluja. Takk og lov, Jesus. Amen. Ja, da takker vi for denne kveldsstund. Så det velkommen.